Sinne som sunn primærfølelse er reaksjonen som kommer når noe truer noe som er viktig for deg. Altså vekker sinne ofte av at viktige behov og verdier står på spill, at noen behandler deg eller dine nærmeste dårlig, tråkker over dine personlige grenser, eller at noen hindrer deg i å oppnå noe som er viktig for deg. Sinne er den følelsen som gir deg styrke og kraft til å beskytte og stå opp for deg selv og for andre, og for dine verdier når du trenger det. I sin reneste form oppleves sinne som en hjelpsom styrke og energi. Det er vanlig å kjenne at du kribler i hender og føtter, at du blir varm i brystet, og i en sterkere form får du kanskje lyst til å dytte vekk eller slå. I mildere former kjennes sinne som at du føler deg sikker, bestemt, eller at man kjenner seg stødig, tydelig og klar på innsiden. Det overordnede behovet i sinne er å sette grenser, skape avstand og beskytte det eller de som er viktige for deg. Dette kaller vi gjerne selvhevdende sinne. Slikt sinne kan være ganske helbredende, og det å bli sint på noen som har skremt deg eller fått deg til å skamme deg unødvendig, kan gjøre deg mindre redd og skamfull. Sinne er også veldig vanlig som en sekundærfølelse. Ofte dekker sinne over mer sårbare følelser som tristhet, skam eller frykt. Et typisk mønster, spesielt for menn, er å bli sint når du egentlig er trist. Det er også veldig vanlig å vise sinne når man egentlig føler seg skamfull eller mindreverdig. Sekundært sinne kan variere i uttrykk fra irritasjon til sterkt raseri. Noen viser også sinne instrumentelt, hvor de bruker aggresjon for å oppnå det de ønsker. Det er også vanlig å ha et problematisk forhold til det å være sint, mest fordi mange har fått beskjed gjennom oppveksten at det ikke er greit å være sint. En annen variant av problematisk sinne er bitterhet, som ofte kommer som følge av at du ikke har tillatt deg selv å være sint eller trist over noe som noen har gjort mot deg.